vi alle knipse på en gang. Knipse mye dere kan. Altså, alt dere kan. Ja, kom igjen. Altså, gi oss. Kom igjen, gi oss alt. Kom igjen, gi oss alt. Gi oss alt. Kom igjen. Give us, give us, give us. Mamma, mamma, mamma. Ja, give us alt. Sånn, ja. Det er det som er poenget. Jeg har ikke mer å gi. Har ikke mer å gi. Har ikke mer å gi. Er det ikke mer fotografer? Kristine, hør på meg. Lesbisk eller nei? Jeg må være streng med deg. Du er gæren, men jeg må være streng. Hva gjør dere sammen her i kveld? Ja, men vi er på operavenner, rett og slett. Vi deler en felles lidenskap som heter opera. Ja, opera, opera, opera. Og jeg digger jo bare den... Ja, den gale dama her. Og så benytter jeg anledningen, for jeg er jo sammen kvinne, så jeg benytter anledningen for... Sånn, ja, hun sier at det... Hun sier at det... Jo eldre jeg blir, jo mer hetero blir jeg, sier hun. Nei, jeg sier man blir reiser i morgen, altså. Du blir reiser i morgen, ja. Var det du sa? Men så er det så god. Snyggere enn ord, Didrik. Hva sier du? Snyggere enn ord? Ja, det er deilig. Men jeg skal bare si, det er bare en gang i livet man er så jomfruelig, ikke sant? Jeg er 43 år, så jeg har mistet de jomfruelige. Ikke sant? Jeg har blitt mer, ikke sant? Jeg er ringrev. Det er jo ikke du. Men se på, bare se på, bare se på Didrik. Bare ta, men bare gjør sånn. Han er, han da har du også lyst til å gjøre sånn. Nei, men bare stå helt stille. Ja. Du har det jomfruelig, ikke sant? Ja. Det er bare en gang du er sånn, det er nå du lever. Ja. Det er det en gang du er sånn, og vet du hva du kommer til å bli? En av verdens største operastjerner. Å, jøss, det var store ord. Ja, det tror jeg. Tusen takk. Jeg vet det. Hva synes du om alle skriveriene som kom etter at du droppet senkveld? Du vet hva? Nei. Det er bare tull. Bare tull? Bare tull, ja. Og nå må jeg ta han. Han er min mann. Du vet hva? Nei, bare tull. Det er bare tull alle sammen. Nei, det er min mann. Har du preget? Synes du at det blir sånn... Jeg bryr meg til. Det er klart at det er synd at de skal bruke forside på noe som kunne vært valgsak i England, men altså, jeg kan ikke gjøre noe med det. Nei. Det er flere PR-eksperter som har gått ut og faktisk vært enige at strategien din, om at det er lurt å holde et lav profil, hva synes du om det? Nei, vet du hva, jeg kan på en måte ikke ta til meg alt som blir sagt. Da blir det gærent. Han synger, det er poenget. Han synger. Har du snakket med Rybak etterpå, eller? Ja, men de snakker sammen hele tiden. Kom, nå går vi, min helse. Nå går vi, nå skal vi på fest. Kos dere videre, da. Men bare ta så vi videre kan når vi går.